Hei alle sammen, og velkommen til X on the Beach ettersnakk, episode 10! Og boom, diddly, what? Altså, det skjedde så sykt mye rart denne episoden. Altså, det blåser rundt Daniel. Fortsatt, masse ting som skjer rundt Daniel. Det kommer inn en energibombe av en X. Det er sexy sex inndørs og utendørs. Sexy sex, det er ikke en kul setning. Nei, det angrer jeg på. Ok, men uansett, jeg må introdusere gjestene som jeg har rundt bordet. Ok, først, Vicky, velkommen tilbake. Yo! Mamma lurer på om du har nå blitt mitt sidekick i denne podcasten. Ja, ja. Ja. Fordi... kan jeg få halve lønningen din nå? Vi skal snakke med min revisor. Jeg tror vi snakker om det. Ja. Uansett, sist du var her så sa du at du ville kaste en potteplante i ansiktet på Daniel. Nå har du sjansen. Sa du det? Ja. Hun sa det med glimt i øyet da. Men nå, det er potteplante her hvis du har lyst til å kaste. Ja, det kan hende det skjer i løpet av episoden her. Ja, ok, da har du en potteplante bak deg. Jeg ser han der. Veldig bra, veldig bra. Ok, og så var det Danny. Nei, du liker ikke folk kaller Danny. Ikke det Danne? Danne. Men liker du ikke det heller? Nei, det spiller ingen rolle. Jeg så det, jeg har tusen navn, ja. Ok, greit. Så var det Daniel, my brusha from another musha. Har du savnet meg? Ja, veldig. Ja. Fett, fordi jeg skrev på Instagram at jeg ble kjær i deg og Pierre. Ja, så? Ja. Det har jeg missat da. Ja, ok. Nei, jeg la ut en story og tagget dere og sånn da. Ja, men jeg la jo opp på deg og tagget litt deg og sendte over de bildene. Ja, jeg så det. Da ble jeg ganske glad. Så vi har skrivet lite da. Ja, vi har fått en liten sånn greie. Ja. Uansett, vi har også en splitter ny gjest. Hun er crazy as fuck, ifølge seg selv. Sinnssykt positiv og er vant til å få mye oppmerksomhet. Og... Sara, velkommen. Ja, tusen takk. Ja, altså veldig ofte når folk sier til meg sånn, vet du hva, jeg er helt crazy, ja. Så tenker jeg sånn, ja, særlig, skjerp deg, du er ikke crazy. Nei. Men vet du hva, du leverer ganske greit på den fronten. Ja. Fordi du sier jo, jeg skaper ikke drama, drama kommer til meg. Ja. Tror du på det selv? Ja, men det er ofte sånn. Det er ofte sånn at jeg hamner i situasjoner hvor, fordi jeg er ikke så veldig fan av drama, skjønner du? Ok. Men drama kommer ofte til meg da. Nei, jeg er ikke så fan av så mye drama. Litt drama er jo gøy, men det er fordi det er X on the Beach. Ja. Og det henger litt med, men jeg er ikke glad i å skape drama da. Ja, nei, nei. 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 Men du er veldig bra på å skape den. Ja, det kan jeg være, det er en annen sak. Det er ofte den som dras til deg. Eller jo, kanskje både og. Jo, som regel. Ikke sant? Ja, jeg håper i hvert fall det blir masse mer drama rundt deg. Ja. Men, ok, fordi du er jo eksen til Daniel og Petter. Men ja. Hvordan er det du kjenner Daniel fra, sånn på utsiden? Hvordan møttes dere? Ja, kan ikke du forklare eksakt hva som hendte første gangen vi møttes? Nei, jeg snakket med... Altså, jeg var ute første gangen jeg møtte Daniel. Daniel var hjemme. Ja, jeg var ute på byen. Ja, han var hjemme. Ja, han var hjemme, ja. Ja. Så tror jeg tekstet litt med Daniel da. Så bare sa, men kan ikke jeg komme og sove hos deg da? Og så dro jeg hjem til Daniel, drita full. Ja. Ja, veldig full. Så det første jeg ser, jeg bodde på bottenetasje, så det man gjorde var at man gikk inn via... verandaen. Verandaen, ja. Okay. Sen ni kanskje. Ja. Og det som skjer er at något bare låter bo-bom. Tenkte, hva faen er det? Nu kommer det en jävla inbrottsjuv eller någonting. Ja. Liksom. Sen bara öppnas dörren och så går det liksom ett litet hack ner då när du går innanför dörren. Och då bara detter hon ner och faceplantar det första hon gör. Ja, tjena, tjena. Ja. Bra förstintryck då, Daniel. Ja, det var så här. Ja. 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 Er det dette jeg har sagt ja til? Ja. Ja. Men betyr det at dere møttes på Tinder? Eller? Nei, nei. Jeg vet ikke hvordan vi fikk kontakten egentlig. Insta? Jeg tror første gangen vi tog kontakt var at du ville ha tattis, tror jeg. Ja. Det er så lurt å være tatovør, ass. Da får du sjekke... Ja, da er det mye enklere. Jeg ser det, uten tatueringer er jeg ingenting. Men det er... Skåp, mann. Veldig... Fuck ingenting, altså. Det er veldig gøy at du sier det, Daniel, fordi da vi satt og så på episoden, så sitter jentene og liksom kommenterer og sånn, de er så flotte, tatueringen og sånn, så sier du, uten tatueringen, ja, ingenting. Det beste er at alle var sånn, ikke ta den, ikke tatuere den, ikke fyll hele kroppen, og jo mer jeg gjør, jo bedre går det jo. Ja. Men da, ok, da må jeg bare spørre dere jenter, jeg tror kanskje jeg har spurt deg før, Victoria, men da jeg spør igjen. Hvis Daniel ikke hadde en eneste tatuering, ville dere vært like interessert? Nei. Ja. Nei, men jeg synes
tatueringer har så mye på meg. Det gjør så mye da, på ens kropp. Så jeg kan ikke se på meg Daniel uten tatueringer. Uten en tatuering. Ok. dette er kjipt, hører jeg. Hva med deg, Victoria? Ja, altså, kanskje, jeg vet da faen. Jeg ser ikke for meg han uten tatuering. Det er ganske heller. Vanskelig. Men, kanskje at det er ganske vanskelig, egentlig. Men han er jo ganske charmerende, så det kan hende. Vet du hva, Daniel? Jeg synes du, hvis du ikke hadde tatueringer, så ville du ligge på Tom Hardy. Du er veldig glad i så fall. Ja, for det er et kjempekompliment. Og du vil, sikkert, du vil si det samme tilbake, kanskje? Til meg? At du er lik Tom Hardy? Ja. Nei. Nei, ja, ja, ja. Nei, men... Ja. Nei. Bare nei. Det er ikke noe mer. Det er ikke noe mer å si. Det er ikke noe mer å si om det. Ok, men vi må snakke om episoden. Fordi, Sara, du kommer jo inn i denne episoden her. Ja. Og... Det første du sier, fordi du har jo to ekser, og du sier sånn, to ekser på stranden, det er jo helt perfekt. Mm. Det, det er ingen som har sagt det noensinne, tror jeg, at når de møter to ekser samtidig, så synes de det er helt perfekt. Hvorfor likte du det så godt? Nei, men jeg har jo, altså, jeg, når jeg møtte Daniel sist, vi hadde det jo ganske gøy sammen, og altså, samtalen går så lett da. Jeg tror det, jeg synes det var veldig deilig å komme liksom inn til to kjente fjes, ja. Som jeg hadde sett før, og på en måte som jeg kjente litt da. Ja. Så jeg tror det var litt en trygghet da for meg. Men du så kanskje det at det kommer til å bli litt, hvis begge to er kine på deg, så vil det jo bli litt krangling og sånn. Ja, ja. Er det noe du liker? Det er, litt, det er litt spenning da. Ja. liksom, to som kanskje er litt interessert i deg, men det var ikke noe jeg tenkte veldig på. Nei. Nei, og jeg sa jo ganske, jeg sa jo fra til Petter også. Liksom. Du gjorde det. Men var det liksom vondt å merke at Petter... Han virket veldig giret på deg. Ja. Var det litt sånn kjipt å kjenne på? Ja, det var litt kjipt. Men så tenkte jeg, okay, jeg må nesten gjøre det jeg... Føler det er best da ja. Ja, så skjedde det som skjedde. Men altså, ok, Daniel yeah. Episoden starter med at du sier at du vil gjerne sove litt for deg selv yeah. For det har du ikke fått testet ut i villaen enda. Og du vil ikke ha noe sånn pjusking at du kjenner liksom neglene til Naima som klør på deg på morgenen. Og du vil bare sove for deg selv. Mente du det liksom? Altså, ville du faktisk sove for deg selv, eller var du, er det bare noe du sa? Nei, jeg kommer over at jeg ville det. Ja. Jeg vet ikke, det der med at noen ligger og tar på en, om det ikke er en person som man kanskje ikke har litt mer nærmere relasjon til da, så blir det der ekstra lilla koset ikke så attraktivt for meg da. Ja. Jeg hatar det. Ja. Så när jag låg där och det såg ut som att jag sov så låg jag och tänkte typ, när är det frukost? ja. Typ. Ja, och det är inget illa menat mot Naima och sådär, men... no. Ja, Victoria, tror du menar kvinnor är liksom forskjellige på det där? Att kvinnor vill ha lite mer närhet när man står upp och män vill bara spisa ja, frukost? Ja, absolut. Jag tror det. Jag tror det, virkelig. Ja. Ja, Victoria var ju den som jag likte att kosa mig mer där inne då. Ja. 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 Men du var veldig koset der, Lina. Jeg synes du var det. Tre damer på en vekk. Nei, okay. Andreas sier det her. Ja, tre damer på en uke. Du må snart lage curl-up-system, du. Og så sier du, kanskje jeg har blitt en attraksjon, men man trenger ikke vente så lenge før det blir din tur. Det er ganske bra. Det er sjukt, jeg sa. Bra replikk. Men hvor kåt er du egentlig, Daniel? Det må være jævlig godt. Jeg jeg er ikke så mye for å springe rundt og, men ja, jeg er jævlig glad i sex. Ja. Det er jeg. Det er en kåt som Pia sa i sitt jævla, hva faen var det han sa? En kåt person. Kommer aldri glemme den der. Det sa altså. Pia den der. Ja. Nei, han sa det om seg selv. Om seg selv, og dere er begge egentlig like. Men dette er bare gammelt, jeg bare kommer og tenker på noen gammel shit. Men ja, jeg er veldig tykker det er bra motion med. Det er veldig, veldig bra motion. Mm. Det er både kondis og styrketrening på samme tid. Har jeg hørt? Har dere testet det selv? Ja. Men altså, det er jo litt sånn. For det står på jodel, for det, det står jo masse mye drit på jodel, selvfølgelig. Det står sånn, gutta bare stikker staken sin inn i ting. Det er felleshølene som får noe inn i seg. Altså, hva faen? Ja, men, hvor mange ganger blir det? Hva tenker dere, damer? Det er sjukt, det er så jævlig feil. Og jeg blir så forbannet når folk sier sånn. Det er sånn, hva i helvete er problemet, ikke? Ja, men hvor mange ganger blir jeg kalt hora inne på Ex on the Beach? Av hvem? Av er, av deg spesielt. Jeg blev kalt hora säkert 100 gånger.
der inne i den villan. Och jag tog inte åt mig en enda gång. Så länge tjejer tar åt sig och sitter och whinar över alla dessa negativa shit så kommer det fortsätta. Det kommer aldrig ta slut. Om jag, vi killar skulle gått och brytt oss varje gång vi fick någon skit emot oss, det hade gått i helvete. Men det är det, de kan få ju nästan inte skit. Nej, men det är för att vi har liksom för 1000 år sedan gett upp den tanken. Ni måste starta nu och ge fan i vad folk skriver. Ja, alltså, är ju fan, men det är bara sån principsak. Det är liksom... Ja, det ni bara måste bara hata att folk hatar på det. Vi bryr oss inte ett skit. Men det, det är ju lättare, lättare fordi det kommer mindre hate mot gutter, ikke sant? Ja, men jag tror att hade gutter då för exempel och inte märkt att det spelar ingen roll vad du säger till folk längre, det går inte in på dem, så kommer det bli enklare och enklare. Vad tänker du om det, Sara? Nej, alltså jag vet inte helt. Jag syns det är vanskligt. Men alltså det är ju, alltså gutter får ju inte så mycket PS för det som vi jenter får då. Jag får ju det. I villan, ja. Ja. Men ikke utenfor, sånn ellers liksom i det daglige livet. Så det ikke mange som kommer bort til deg, bare du og Daniel, du en Nore. Jo. Nei. Typ. Sær? Nei, ikke riktigt sånn, nei. Kanskje. Men de fleste jenterna som ser mig första gången ser inte på mig som den personen jeg egentligen är, tycker inte jag. Nei. Men vi är alltså alla för att nå må vi liksom nå må det bli likestilling på de grejerna. Alla kan ligga så lite eller så mycket de bara vill. Ja. Ikke sant? Enig. Det är jävligt. Det är mitt tips till dere lyttere och tittere. Men vi må snakke lite mer om episoden fordi det skjedde jo noen greier etter festen. Ja, jeg ser på dere to, Daniel og Sara. Og da disse tingene skjedde, så tok du hettegenseren din, Daniel, og gjemte deg, og ble veldig flau. Det bedre at det liksom... Jeg klar! Nå er Daniel klar med meg. For det ble jo... ja, det ble jo... Jeg synes det flaut å si disse ordene, men det skjedde ting i senga da. Samleie. Faen, samleie! Takk for at du sier det, Sara. Samleie skjedde. Men tenk deg selv da. Ja. Hun kommer inn som Petters og ex, mer som Petters ex. De har liksom mer forflutet enn hva vi har da. Mm. Selvfølgelig så var vi ex da med, men han var jo veldig gira på det. Og sen så fattet jo Naima rett så kjapt at jeg kanskje da kommer ikke være med henne mer efter at vi... mista sviten då. Ja. Och sen så ja, slutar det upp med att de ligger i samma rum som oss när vi. Ja, för det är det vi spör om för det är så konstigt fan det där ja, men... var weird alltså. Ja, det där fordi, var weird. Alltså dere ligger i sängen och börjar rota och så ligger Naima och Petter liksom vid foten av sängen bägge två. Alltså what the fuck tänkte var det klar över det för det är ju helt ja, sykt. Nej, men vi låg väl snabbt och då ser man hur Petter ligger där med ögonen så spretta upp och bara. Men vi låg väl där först och så kom Naima och Petter in. Ja. Ja, jag kommer inte ihåg riktigt men jag kommer ihåg att jag sa väl det eller om du sa det att vi går ut och tar den svettiga solsängen istället. Ja. Där alla... hade inte tänkt att liksom fullföra där inne med de två som ligger nej, och följer med och bara knuse två hjärtan samtidigt. Oh my god. Nej. Det var helt fucka liksom. Ja. Okej, okay, men då så har vi på samma sida. Men dere flytter dere ut till solsängen och är det anbefalles det? Är det bra sted? Det funkar det ass. Ja. Var det någon mer som gjorde det sen? Nej, vi är det bara vi. Det är bara det som gör. Ja, så dagen efter så hörte vi att vi var den första då. Oj, Victoria. Okej. Okay. Don't spoil it. Don't spoil it. Oh, så jävligt fett. Jag gläder mig eventuellt hvis noe sker. Men det som er litt gøy da, mens dere har samleie, som jeg har begynt å kalle det, så sitter det to stykker og røker og prater her, som heter Johanne og Pierre. Og de sitter og ser på dere og ler. Og så begynner dere å rope til hverandre. Og sånn, hey bro, hey brother, yeah brother, yeah! Hvor, er dere litt vel nærme, du og Pierre? Er det så liksom, er alt greit? Ja, såklart. Ja. Det är ju det. Man bor tillsammans alltid. Allting är ju direkt. Vi kommer ju till och med från samma pung. Liksom. Och sen så har vi liksom kommit ut från samma dimension 9 månader senare också. Oh, vi har liksom delat portal och... ja, allt möjligt. Ja, okej. Okay. Då vill jag spöra dere jenter. Jag vet inte om dere har syskon, har dere det? Ja. Ja, kunde dere gjort det samma föran deras syskon medan de sitter och röker på en pram och ser på dere? Nej. Nej. Men de såg inte oss så tydligt. Nej, det är lite grejer i vägen så det de hörde var lyder först tror jag. Det hörde nog mig.
Ja, men trodde ikke deg at det var først? Jeg trodde først at det var en hund. Ja, hun, at det var ulv? Nei, hun. Jeg trodde at det var en hund først. De bare tar det lugnt i sekken på Ambisha som har smittet seg inn på... Ja. I villene, liksom. Og Johanne bare, nei, det er noen som har sex. Jeg bare, nei. Hey, brother. Det var den sangen jeg tenkte på, da. Men rest in peace, Avicii, brother. Ok. Men har det skjedd andre ganger, Daniel? Altså, at han, eller du, at dere har sett på hverandre doing that shit? Nei. Nei? Ok. Jag och Pierre är väldigt när det kommer till någon sån sak där så är det lite så där han sköter sitt och jag sköter mitt. Ja. Så vi ligger aldrig i samma rum eller som de flesta tror delar på tjejer. Det har det ju stått på Jodel säkert 100 gånger. Ja, för det skulle jag spørre om, för jag har också läst på Jodel. Så frågeställningen är alltså det är inte buk. Nej. Det är någon som heter buksvager, men här blir det ju bukbror. Vi har varit med det är några väninner som är lite lucky som har fått vara med oss bägge två kanske under lite så här olika tillfällen då. Men vi har aldrig varit i samma rum. Okej, okay. det kan vi ordna. Nej, jag har inte makt till att ordna det. Inte gör det, inte gör det. Men i alla fall nästa morgon så drar ju du på date med Rickard Sara. Ja. Du viktigt så du var så väldigt glad för det. Nej, men alltså det tror jag för att jag och Rickard krånglade ju den första kvällen, det är klippt bort. Gjorde det? Ja, så det var därför jag inte var så gira på att dra med date på han för att jag och Rickard diskuterade, men det är klippt bort. Men jag husker inte vad det var, men jag husker att vi gjorde det. För jag husker att det var därför jag inte ville dra på date med han för att vi var liksom inte helt sån Ja, best bros da. Kan det være at Rickard prøvde seg på deg og du ikke var kjent? Ja, det kan fortan altså. Victoria har sikkert 10.000 teorier på hva Rickard prøvde på deg. Ja, men ja, så det var egentlig derfor da, fordi at jeg var ikke så gira. Ja. Skulle du ønske at det at Rickard sa rester var någonting som gikk inn på mitt huvud med, for hva faen skal jeg gjøre i en villa der det er hans ekser bare som kommer inn i huset? Jeg kan ikke ringe noen hemma og si, du, det er bare Rickards rester her, kan du komme hit, liksom? Mm, mm. Det er også... Men det løser jo seg bra, da. Ja, det løser seg bra, men det ble en opphetet diskusjon, rett og slett. Det ble jo det. Hva tenkte dere om begrepet rester, jenter? Det är väl ett ord han Rickard kan bruka det. Ja. Rester är när du har spist en pölse och du har en kvart kvar och säger vill du ha den här annars kastar jag den typ. Ja. Det är för mig en rest. Ja. Rest in peace. Ja, rest in trash. Nej, det var dåligt sagt av mig. Men oavsett då, mens dere på denne utrolig romantiske kanodaten. Så finner jo dere tilbake sammen, utrolig vakkert, Daniel og Victoria. Mm. Vakkert. Vakkert, veldig fint. Hva skjer med det? Hva tenkte du da, Daniel? Var det dårlig sexkvelden før, eller hvorfor skjedde det? Men det der startet vel sexvekken, mensvekken, for det gjorde du det. Jo, jeg hadde mensen, jeg. Ja. Så, men jeg og du hadde jo ordnet opp, og så hadde vi bare vært med litt her og der, men vi tenkte ikke noe mer over det. Og så jeg var tror det vel... at Victoria aksepterte at jeg var litt sepe der inne, og at hun likte meg godt da. Ja, jeg måtte jo bare akseptere at du ville være med andre, så da gjorde jeg det. Og så får jeg bare hive meg på båten. Ja, for jeg var helt sikker på at Daniel aldri ville ha sjans på deg igjen, Victoria. Nei. Tror du ikke jeg du snakker det var jo vanskelig det da, der inne ja. Han var jo den eneste gutten jeg ville ha der inne. Det var liksom ikke så veldig mange andre å velge mellom. Nei. Sa jeg det? Nei. Du sa det til det? Du sa det? Nei, men det er sant da, hun kunne ikke ringe noen hjemmefra. Nei, var akkurat det. Så nei, jeg var jo glad i han, Daniel. Ja. Men dere ligger jo i sengen, og det handler om en mensvekkan, og så sier du til Victoria, du har jo et høl til. jeg trodde det var du som sa det. Nei, sa jeg det først? Ja, du sa det først. Jeg sa det først, ja. Men jeg tenkte ikke på det hålet da. Nei, jeg tror ikke. Nei, jeg tror du skjønte det. Åja. Ja. Hæ? Nei, det var jeg. Hvilket... Du ville ha en all sex. Ja, jeg ville sikkert. Og så sier du, de kan jo ha en all sex. Men kan man det? Han bare, hva? Ja, man blir så lite nervös. Man tror alla att man ska få ett ja. Så då blir det så här. Du blir bara, what's going on?
Hjernen sprenger. Men Sara, så du det komme at det ville skje mens du var på date? Fordi det virket som at du hadde sagt til Johanne at pass på Daniel mens jeg er borte. Ja, det, altså jeg sa sikkert det, ikke noe jeg husker nå, men jeg sa sikkert det. Men det var ikke noe jeg tenkte på da jeg var på date. Sånn, nei, hva gjør Daniel i villa nå? Nei. Da var det ikke jeg. Nei. Altså, han får, ja, vi var ikke gift der inne, så han får jo gjøre det han ville. Ja. Så vi ser om det slår tilbake på han eller ikke. Oi, shit. Jeg er så spent på å se på det. Så skjer det jo en ganske dramatisk ting til, fordi det viser seg jo at Richard har baksnakket deg, Daniel, mens dere var på date, Sara. Og han sier at du hopper på hans rester. Og da får vi jo se en helt ny side av deg, Daniel. Du blir ganske streng, rett og slett. Men altså, Richard legger seg jo helt paddeflat. Altså, vi har jo sjelden sett grizzlybjørn legge seg så flat, jenter. Det? Ja, men det jeg mener jeg også. Jeg ventet mange ganger på å få noe tilbake fra Richard. Jeg tror det var første da jeg stakk på turen med Naima med. Man forstod at Richard ikke likte det alls. Men nei, fra hans side så var det helt lugnt. Ja. Absolutt ingen stress. Ja. Hadde noen gjort så mot meg, så hadde jeg jo gått helt, jeg hadde vært helt ærlig og sagt, faen, hvilken fitta du er. Mm. Det fortjener man jo nesten litt efter det. Jeg fikk jo kjeft av Victoria, men Rickard var jo helt... Men du synes det er overdrivet da? Hæ? Du synes det er overdrivet da? Ja, men... Man forsøker jo redde situasjonen så godt for seg selv der inne også. Ja. Man vil jo ha det bra der inne. Ja, ja. Men hvorfor tror du han er sånn akkurat mot deg, Daniel, Rickard? Hva mener du? Nei, at han valgte å begynne å snakke om deg, og ikke noen andre der inne. På denne turen. For at når jeg kom inn der så var det vel han som hadde det her lilla, jeg vet ikke, for meg så kanskje det ikke, visst det var jo viktig for meg at jeg fikk kos meg der inne, men for han så var det kanskje litt mer en wow-grej å ha det titeln at han var the ladies man der inne da. Mm. Så når han merkte at jeg kanskje fikk lite mer uppmärksamhet än han, så kanskje det blev sånn at han hade lust och inte vet jag. Ja. Så när jag sa till han då så märkte han väl kanske att det kanske är bäst att hålla käft. Mm. Om jag ska... Jag märker att du liker inte konfrontationer så gott. Jag hatar egentligen att konfrontera folk. Ja. Jag kommer ihåg att jag hade lite klump i magen innan där också. Blev bara... Det löser ju sig fort då. Ja. Sara... Uten, du kan ikke spoile noe om fremtidige episoder, men blir det mye crazy shit? Ja, det gjør det. Fra deg? Ja, veldig. Er det bare å glede seg? Ja, gruglede seg. Ja, jeg grugleder meg i hvert fall. Ja. Var det vondt? Synes du det var vondt å se på episoden? Nei, det synes jeg ikke. Jeg synes det var kjempegøy. Ja. Ja, så jeg gleder meg til resten. Oh, ja, stay tuned! Stay tuned! Ok, nå har vi kommet til segmentet, siste segmentet som heter Random Spørsmål fra Jodel on the Beach. Bitch. Blir dere testet for kjønnssykdommer før dere kommer inn i villaen? Ja. Yes. Testet dere om IR? Hæ? Nei, jeg skoja. Herregud, Daniel. Daniel! Meg to de sjuka tester på, liksom. Jeg bare, ja. Men de sjekker alt, liksom. Ja, HIV og... Så, herpes. HIV og... Ja. Ja. Ok, så egentlig så er det liksom... Egentlig kan man bare kjøre på der inne så lenge man bruker p-piller. Trenger man egentlig ikke kondom. Just saying. Nei, jeg trodde det var så mange kondomer som ble brukt der inne. Tror ikke det var én kondom som ble brukt, ja. Å, nei, det ble, herregud. Dette er kul info, det liker jeg. Greien er det når du vet at alle der har blivit testet, og du vet at alle er rena, så blir det jo lite så her... Ja, så er det 10 ganger bedre uten. Det er som om man har sex i steinalderen, liksom. Det er ingen... Drar du ut på byen, så er det jo, kan du jo gå på en landmine, pang, og så er ben... Så er beinet borte? Kan, ja. Finnes det sånn kjønnssykdommer som sprenger beinet? Nei, men du kjenner det liksom... Ja, jeg mener at det er ikke så stor risk at du får klamydia inne på Ex on the Beach, det var det jeg mener. Men mindre man ligger med noen i crewet. Som ikke har testet. Exakt. Ja, da kan man glemme det. Siste spørsmål, det går til deg, Sara. Jeg må vite hva er greia med kosebønnen din, kosebamsen din. Trampe? Ja, fortell, hva er dette for noe? Ingen andre har det. Nei, jeg vet den. Jeg har hatt siden jeg var født. Det er til og med når jeg sover hos andre gutter, så har jeg tatt meg den som første gang. De bare, hva er det der? Ja. Jeg bare, den skal sove med oss i natt. Tok du med deg den til Daniel da du klatret opp balkongen hans? Nei, for da var jeg ute på byen. Nei, ok. Du har ikke med deg på byen? Han lå sikkert i vesken. For jeg er redd for å miste den. Ja, selvfølgelig. Det betyr veldig mye for meg. Det er veldig rart. Nå er jeg straks 23 år, liksom. Ja. Men det er livet mitt.
Jeg bare håper at den er vasket ordentlig. Ja, ja, mamma vasker den, ja. Hvert fall hver gang, hver måned. Og så har mamma syd den og sånn. Syd halen, for det har blitt sånn hull, og så har det blitt hull i den. Så mamma syr den og sånn, ja. Så det er som en liten baby for meg, da. Fantastisk. Ja. Victoria, har du en kose bones? Ja, jeg har faktisk en liten piggy. Gris. Ja, piggy? Ja. Heiter ikke piggy, ikke? Hei, hei, hei. Du kan ikke bare finne på navnet. Hva sier du? Sara heter den. Hva heter den, Victoria? Den heter faktisk grisen. Den heter grisen? Ja. Ja. Den fikk jeg av bestevenninna mi, og siden den dag har ikke jeg forlatt den. Nei. Og jeg glemte den igjen i Sverige en gang. Og så måtte hun kjøpe en prikklik ny en. Så det er som om jeg aldri har mest den. Men det er den samme. Hæ? Nei, fuck off. Fuck off, sier hun. Daniel, har du noen kose bones? Ja, jeg har jo det. Jeg har jo min Percy. Jeg har jo en chihuahua, en long-haired chihuahua. En liten... En faktisk hund? Ja, en faktisk hund. Ja. Ja, okay, jeg har også 200, da. Luna Tigga. Okay. Han er min gose bamse, det kan jeg si. Han er min gose bamse, ja. Folkens, jeg er ferdig for i dag. Neste uke kommer vi tilbake til, med masse deilige Ex on the Beach-snader. Hvis dere har noen spørsmål, så kan dere skrive det på Jodel. Det er mange som skriver ting. Eller dere kan sende det til meg på Instagram, @tassehope. Tusen takk til dere tre. Du er en snor. Hva var det du... Var det snør? Jeg var kjennet. Altså, så det, liksom, det er hennes dab, sant? Ja. Ja, uansett hva du gjorde med nesen din der, takk for at dere kom, jeg elsker dere. Det samme. Hope. Vil du se den dyrehagen her i action? Fyll opp et glass med tropisk nektar, sleng det bak i sofaen og nyt. Ex on the Beach Norge på Dplay. Klikk her, der, her. Og så får du ikke glemme å følge vår YouTube-kanal. Hvis du ikke har nok drømmer i hverdagen, klikk her. Woo!